andre gang i sang. På tide å vise hvem lufærer deres ekte navn. Har sagt det før, men tar det igjen, vi den beste bussen. Så vent og se konseptet, du får sjokk og miste bussen. Vi ekte, vi tro med russe tradisjon. Bare pils og fylle mat i månedsperioden. Avstrømt og skrittet som aldri vil bli glemt. Samme skjer med vår buss, vi har skatt noe spesielt. Et araberland, det midt i ørkene. En Alibaba-mann og cirka 40 røvere. Som røverne vi plunder ikke 40 er 23. Nå det vårt, ja, nå det endelig det. Pils, damer og kanskje litt av gullet. Jeg måler og kaprer hvis vi ikke på fulle. Seppere, kom inn på bussen, jeg vet det nok. Si som oss røvere, sesam lukter jeg opp. Det konseptet vårt, basert på boka 1001 natt. Vi har da delt bussen i to. Vi ser skilleveggene der borte. Og ytterdelen, det ørken natt. Vi har målt med ekte standard, som vi ser her. Det ørken natt. Bakken skal vi plasse med tema med hvitt og gull og mye rødt. Bak TV bak her har vi sandfliser, lukene her. Vi har ut mye tid på det. Det blir da som små skattkamera. Vi tillegg til at det fint å passe konseptet, så blir litt Alibaba-skatt. Så har du da det faktum at det utrolig nyttig å kunne ha sted oppvare ting i rustbyen. Så har gjennomført gull og rødt og hvitt tema gjennom hele bakre delen her. Her har vi barn med linoleum. Marmor. Marmor på gulvet. Marmor på barn. Her har vi TV. Monstre med sand. Og diverse sverd og skorpioner. Hvorfor kunne du vært sånn meg, eller?